Ja, så velkommen til en ny episode, da med Erlend Hørte Jensen som gjest i dag. Så skal vi ta litt prediksjoner rundt NM, hva vi tror resultatene kommer til å bli i de forskjellige klassene. Nå skal ikke jeg delta sjøl, men de tre andre her skal jo delta, så de får se hvem de tror kommer på andreplass i sin respektive klasse, kanskje. Nei. Så får vi se på det. Og så tenkte jeg at vi kunne starte kjapt med bare om det er noe nytt fra Håndbak Norge siden sist, når det er uke siden sist podkast. Jeg vet ikke om det er noen som har sett noe spennende, så jeg tror det er ganske rolig nå. Jeg tror de fleste holder litt, Nasjonalt. de holder det hemmelig nå, vet du, de siste forberedelsene nå før NM. Ja. Sant? Bare litt sånn Snapchat, meg og Joakim, som skryter over hverandre til Jeg ser han, hverandre. for å følge opp tråden fra sist podkast, så ser jeg jo han Lars Endre, han driver og poster litt enda. Så jeg vet ikke om det er sånn Ja, derre Jeg tror han fikk liksom litt sånn blod på tann, eller litt sånn prøve å utsyke Bård, kanskje. Han legger ut litt ja. tungeløft og sånt. Men ellers så er det ganske stille, ja. Ja, det er da. Stille før stormen, som de sier her i Savågen. Ja, Ja, sånn sier alle så. så nå er det jo bare ei ukes tid til det braker løs. 6 dager, så det blir Går det spennende. fort? Stemmer. Ja, Erlend, har du lyst til å fortelle litt om deg sjøl? Jeg kjenner jo deg litt før. Du er vel den i Håndbak-Norge jeg egentlig har kjent lengst, mer eller mindre. For jeg og du kjente jo hverandre litt før vi begynte med håndbak, begge to. Jeg og Det du gjorde vi. trente jo i samme kjelleren hos Frode Rui. Stemmer. Jeg begynte vel teknisk sett egentlig med håndbak før deg òg, Det men gjorde du. ja. Det Men var så bare var et års tid, eller sånn, var det ikke det? Ja, men så var jeg dum nok til å slutte, og du var smart nok til å fortsette. Ja. Så du får Nei, ta den derfra, jeg da. starta vel i januar 2013. Det er 10 år nå, da. 10,5 år. I kjelleren til Frode Rui, som også driver med håndbak nå. Og litt i Ja, ski, jeg og skien, da. Eller? starta der, og så var det å kjøre til Skien en gang i uka. Det var jo mye mer trening da, i starten. Og så var det jo sinnssykt med konkurranser de første 5-6 åra. Da dro man jo på det man kunne. Og så har det roa seg lite grann nå, siste par åra. 3 åra. Og så pga. covid, da, selvfølgelig. Ja, for du har jo litt annen bakgrunn enn oss andre her. Du trente jo litt styrke. Det var jo sånn jeg og du må jo kanskje vært liksom bekjent eller visst hvem hverandre var. Vi er jo fra nabokommunen, liksom. Så, men du trente jo ikke like mye styrke du før du begynte med håndbak. Litt liksom i perioder, eller? Nei, ja, jeg trente ikke så seriøst som du gjorde, kan du si. Jeg Nei. var jo mer sånn maks i benkpress og sånn tulletrening egentlig siden fra 2008. Så starta jeg jo med dette 2013, så det var en 4-5 år da, Ja. med sånn sporadisk, useriøs trening. Men din tilnærming til håndbak har vel vært mer å stå på bordet og reise på turneringer og i større grad enn kanskje mange andre, da? Eller? Ja. Jeg har alltid syntes det er veldig moro å konkurrere, så derfor vil jeg jo prøve å konkurrere mest mulig. Selv om man egentlig ikke skal konkurrere så ofte med tanke på oppkjøring og sånne ting. Men det har funka bra for min del. Hva er beste meritten så langt, da? Jeg har vært norgesmester 4 ganger. Nordisk mester 4 ganger. Og så har jeg 2 gull fra Golden Arm i Sverige, i proffklassa der. Så en periode Imponerende. gikk veldig bra. Det er bare imponerende. Og så har du har deltatt på noe EM og VM, du? Ja, jeg har Eller, vært på ja. landslaget første gang. Det var vel sånn prøveuttak i 2015. Da dro jeg til Sofia i Bulgaria. Så har jeg vært med på litt sånn et EM og VM her og der, liksom. Men jeg ble egentlig litt forsynt når det er jo som regel 4 tap og rett ut. Så Ja. vi får se når jeg blir master. Kanskje det blir litt mer da. Hvis du beholder kallenavnet ditt som Sindre Garøy i forrige podkast, så Ja. Erlend Hurtig Jensen, så er det kanskje gode muligheter i master når folk begynner å bli Kanskje. litt treige. Ja, jeg håper det. Ja. Ja, da, og alle dere skal jo på NM. Ja. Så det blir Planla, ja. alle i form, eller?
Nei, jeg jobber nattskift. Det er noe som nå jeg føler meg dass, men jeg skal snu om døgnet nå på mandag tirsdag, så skal jeg bli bedre, tenker jeg. Ja. Ja. Så du begynner å fjerne unnskyldningene, det er bra. Ja, Det hadde vært prøver. Verre om det gikk andre veien. Ja. Går det til helvete, så skal jeg klage på at jeg gikk nattskift forrige vek. Ja. Forrige uke. Ja. Det er alltid greit å ha noe å skylde på. Ja, ja, ja. Og hvis, hvis folk spør, så er man aldri i form. Nei. Aldri. Nei, nei, nei. En skade som ingen hadde hørt om, som hadde rett i forkant et eller annet. Yes. Som, ja, så den skuldra der. Ja. Ja, Erlend, da. Er du hvordan er formen din? Du nevnte jo bare litt innledningsvis, men... Ja, nei, det er jo litt mangel på trening, men jeg hadde ikke trua før NM i fjor. Og da gikk det greit, men vi får se. Ja. Det går som det går. Det er ikke så voldsomt mange med i klassen. Så jeg håper på to medaljer, men det kan jo komme inn på senere. At det er ja. 4-5 stykker som er i hvert fall 4 medaljekandidater. Ja. Ja, du og Joakim. Det begynner å komme seg litt. Jeg har egentlig vært litt sånn... Vært litt sånn nedtur etter Hardanger, hatt litt vondt og vært litt umotivert og sånn. Så den begynner å komme opp nå. Så høyrearmen ikke helt god. Det noe trøbbel med albuen, men styrken er grei, og venstrearmen tror jeg bra. Så vi ser det kommer tilbake etterpå da, men det litt tynt oppmøte i klassen min enn så lenge. Ja. For liksom det noe som dukker opp på dagen. Det hender det. Mm. Ja, det blir spennende å se. Nå fikk jo med, skal vi se, jeg hentet vel en liste her fra deltaker.no og jobbet litt med den, skal vi se, det er vel 2-3 dager siden. Så nå er ikke den sikret opp mot om det er noen flere som melder seg på nå da. Men de færreste melder seg, det er vel ikke så mange som melder seg på å betale dobbelt avgift nå. Ja, det er veldig spesielt. Det er unnskyldt i så fall. Ja. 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 Ja, jeg tenker det. Og så var det litt det her vi snakket om før filmingen begynte å rulle, da, og før Sindre kom på, at det er jo litt rart mer. En av grunnene til at vi har med Erlend her i dag, selvfølgelig det er jo, som dere hørte, så har han veldig mange år innenfor håndbaken i Norge, og kjempeerfaring og veldig god oversikt, og det er veldig fint. Men så er det jo det der at det... Det er rart mer at den følger gjerne med på sin klasse, og så kanskje den under seg og den over seg. Så da er det greit når du sitter tre litt sånn der litt gode rultene her, så er det greit å ha en litt tynnere en som følger med på de litt lavere. Halvfeite, rett og slett. Litt halvfeite, ja. Rulten, ja. Så, halvfeite. Men som vi sa i sted, Jørn, at... prøver liksom å følge med likevel, men får ikke med hele en bredda. Får ikke med veit, kjenner to-tre i de fleste, i hvert fall de senere klassene. Men det får med hele en bredda av alle deltakere. Det er ikke så lett når de er i sin egen verden, som du sier. Mm. Ja. Også ikke minst, så vi har dekket vekt forskjellene litt her. Men noe vi ikke har dekket, det er kjønn, om Sindre ikke har noe han vil innrømme. Eller dette med alder. Det er vel ingen her som kan skryte på seg at de ser ut som at de er 18 lenger, kanskje. Men Erlend er litt glattere i huden, men... ja. Så vi får bare gjøre vårt beste, og så får vi snakke litt rundt, blant annet sub-junior og junior, men får ha oss unnskyldt hvis det er litt lite der. Der og på kvinnesiden, så lagde jeg et innlegg på Facebook her, og etterspørte litt informasjon om den kvinnesiden, men det var litt tynt med tilbakemeldinger på den egentlig. Ja. Så vi får bare prøve, jeg i hvert fall skal sitte og følge med på stream, jeg skal ikke være med i år, så da skal jeg prøve å få med litt mer av det som skjer i de andre klassen, og legge litt mer til merke til ungdommene og juniorene og kvinnene. Og så får vi gjøre en bedre jobb på neste konkurranse. Så får vi bare se. Så håper jeg at, det, sånn som det ble litt diskusjon på Facebook, da, at den kvinnesiden den trenger jo et lite løft. Nå har jeg jo fått en datter selv, Sindre, han, er det to døtre du har? Tre døtre, ja.
som er Ja, jo det er liksom i, ekstremt sterkt. ja, så det hadde vært gøy Ja. om den kvinnesida blir liksom løfta litt opp på nivå med det svenskene holder på med etter hvert. Så til alle jenter som sitter der ute og skulle ønske at de fikk litt mer publisitet, så send meg gjerne videoer av noe trening, av noe bryting på trening osv., så kan jeg legge det ut på den der kanalen som skal fremme norsk comeback. Og da er vi veldig, vi vil gjerne ha med dere jenter. Så bare send i vei og send meldinger og fortell litt, og så skal det bli tatt opp. Du har med noen på podcasten her også? Ja, det hadde vært veldig ålreit også. Jeg har en, Absolutt. Jeg har en liten tanke om å få invitert, eller trua med Cecilie etter hvert, og se om jeg kan sitte her tre stykker eller flere, og så dytte henne tilbake til håndbaken, eller dra henne tilbake. Det ja, hadde vært veldig... Samme ord er Adelina i Hardanger, da, så... Mm. Ja. Ja, hun hadde vært veldig artig. Hun er jo, har vært aktiv i hvert fall. Hun var vel ikke påmeldt nå, tror jeg. Nei, jeg så det, så det. Ja. Jeg så det ikke opp i stedet, så da skriver jeg meg til Erling og hører hvorfor. Det er en grunn for det, kanskje. Ja, så hun satser på at hun stiller sterkere senere. Ja, ja. Så da kan vi jo begynne litt da, sånn smått. Så ta med klassen fra herresiden først, og så går vi bare nedover, begynner med subjunior minus 70. Der har vi to påmeldte. Jeg har ikke noe kjennskap til de to. Det er en Robert Jørgen fra Øvrebø HK, og en Daniel Palasnik fra Espen 9. Øvrebø er vel en ganske ny klubb? Ja. Det er vel på Sørlandplass, tror jeg. Ja, og de hadde mange påmeldt, og det var primært junior og ungdom, så det er jo veldig bra. Kjempebra. Og så han, Daniel, han er faktisk brytet med på trening noen ganger inne i Oslo. Han er jo ukrainsk, egentlig ung gutt, ja. Og veldig sterk og veldig sånn naturtalent, så han blir gøy å følge med på. Men hvem av de som tar den, det har jeg ingen annen som. Jeg skulle ikke si det, når du sa at man er fra Ukraina, så tenker jeg automatisk at man er sterk. Uten av noe annet utgangspunkt, så er det første umiddelbare tanken at han er sikkert sterk. Ja, litt sånn litt tynn hengslete. Ja, så tenker jeg på Robert, og han er jo en viking, sant? Så han er sikkert sterk her også. Et veldig godt poeng. Ja! Et veldig godt poeng. Nei, altså. Men når du er på Sørlandet, så er du forferdelig nærme Danmark. Ja, det er akkurat det. Ja, vi får se da om det blir... Men det blir... Han gir seg i hvvert fall ikke om Danila, det er 100%, så det kaster inn skuldra, og det er veldig gøy å se på en veldig sånn flytende på bordet, så det blir... kan bli moro. Ja, så, er det subjunior pluss 70. Der er det tre navn der også. Der er det en klubbkamerat av deg, Erlend. Stemmer. August. Ja. Utover det så kjenner jeg ikke så til de andre der heller, men det er å ha med en fra en ny klubb, Sokndalen Armbrytarlag. Mm-hmm. Ja. Veldig artig navn. Armbrytarlag. Har du noe formening der, du som kjenner han i August, Erlend? Jeg kjenner bare til han, og han er veldig sterk, han. Jeg tror han har mer erfaring enn de to andre, men også litt med tanke på at han Mikkel er fra en ganske ny klubb. Men Sandefjord også har jo en svær klubb og er veldig flinke med juniorene sine. Mm. Absolutt. Så det også kan jo... spille litt, kan jo, ja. Ja, Frode, han på den våre første eller andre videoen vår, så snakket vi litt om sånn å trene Ready Goes. Det var det andre det, tror jeg. Ja, og da nevnte han at der trente alle juniorene det og øva på konkurransespesifikk trening. Så da får vi se da om han her, Kristoffer, er kjapt nok ut fra starten til å ta han August. Ja, det blir spennende. Veldig spennende, veldig spennende. Unge lovende det der, så... Det er fremtiden, på en måte at de bare kjører på videre. Ja, og han i August har jo vært med noen år allerede, så det er veldig bra at han fortsatt har med. Og så er han subjunior, så da er han jo ung igjen, og det er kult. Hvor gamle er de da? Jeg må bare spørre. Hvor gamle er de da? Til og med året de fyller 17, er det vel? Er det ikke det? For du har junior 18.
Junior 18 er Jo, neste. ja, ok, ja. Så er det junior 18 minus 75. Ja. Der har vi Leo Omdal fra IL Bratt. Han og som jeg har veldig trua på selv, han har gjort det bra, og han Håvard Mansåker fra Hardanger. Ja, han kjenner litt, ja. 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 Jeg har en liten finger på en av de to, jeg altså. Ja, så ja. Og så er det vel, er ikke sånn Sunde, han der Nikolai? Stemmer. Ja, så han er... han har jo en veldig god coach. Yes, han har så en kjempegod coach. Han kan også gjøre det veldig bra, men jeg vet ikke... Han veier kanskje mindre enn de andre, at de må kutte vekt for å klare 75. Muligens. Ja, sant. Ja. Så, jeg har gjort litt forberedelser, vet du. Så jeg har jo tittet på da i Norges Cup for junior. Ja. Og da var det han Håvard Mansåker som tok seieren der. Så ja. Han... Ja, stemmer i Bergen da, sant? Ja. Ja. Så da, det ikke sikkert det favoritt nå, men... Nå snakker vi bare som generelt begge armer. Nå holder vi oss bare på begge armer oppover klassen, og så hvis vi tror at det er en veldig stor forskjell på høyre eller venstre, så tar vi opp det. Det er venstre jeg ser på nå, så det er i venstre, så gjør han i hvert fall det. Ja. Ja, de har vært en trio der som har drivet og kriget litt. Vi har hatt en i klubben vi også, som har kjempet mye mot han Leo og han Håvard, så, som gjort det bra mot dem, men han ikke påmeldt noe. Noe. Ja. Så det er litt tynt fra Notodden denne gangen. Det er vel bare en påmeldt, og det er pluss, det er klasset til Sindre, så. Skal vi se. Junior 18 minus 85. Der er Håvard igjen, som eneste kjente navnet for meg. Utover, ja, han Asbjørn har jeg sett litt. Asbjørn Haugur fra Hardanger. Ja, han er sterke kar, vet du. Ja, fra Hardanger han også. Ja, og da, når jeg ser det, da tenker jeg på vekt, og hvis han skal være med minus 75 og minus 85, så er han jo under 75, og vet at Asbjørn er i hvert fall tyngre, så der tror jeg Asbjørn kan gjøre det veldig bra, om han er på toppen der, så tenker jeg. Jeg har forstått det. Jeg trodde ikke man kunne doble klasse på NM. Nei, det er jo, jeg vet ikke om han har med seg på begge for at om man skal klare vekt, så det kan være noe der. Så, men det er ikke men i hvert fall, Asbjørn, ja. Det er ikke annerledes for juniorene og masterene. Kanskje. Ja, jeg lurer på om dem junior og master har lov til det, men ikke senior. Okay. Det kan være jeg tar feil nå, men jeg ser det er en del som har gjort det som er erfarne også, eller som er stusset på det selv. Ja, man kan gå i junior og senior, og master og senior, men... Ikke to junior, kanskje? Nei, jeg tror det er slutt, ja. Jeg er usikker. Nei. Ja. Men han Håvard i hvert fall, ja, der blir nok han litt lett, og han Asbjørn Hauger, eller Kjærland, han, og så har han en søster også, han som de satser vel ganske bra og trener hardt borti Hardanger der, har jeg sett. Ja, hvis ikke jeg husker feil, så tror jeg han Asbjørn fikk to EM-medaljer. Stemmer. Ja. Nei, altså, jeg er veldig sterk. Ja, han er da. Veldig sterk. Var det gull også? To gull? Ja, jeg har i hvert fall ett gull, vet jeg. Ja. Det er jævla bra. Ja. Det er jævla bra. Så, ja. Lyst fram til det, da. Ja. Det er... Jeg har denne eplesiden da, vet du. Ja. Ja, men de fosterer det bra oppe borte der, altså. Der gror det godt. Vi har mye riktig borte der, så det er mye sterke unge folk som kjenner derifra. Absolutt. Ja, absolutt. Mm. Gjør store ting for idretten, Hardanger. Så har vi junior 18 pluss 85. Det som er litt vanskelig her, hvis den ikke er kjent med det, er jo at det er jo fra noen som veier 85,1, og noen kan veie 110, så det er liksom... eneste navnet som er skikkelig kjent for meg her, det er vel han Benjamin har jeg hilset på, mener jeg på, fra SP09. Men så har du han Johannes fra Lærdal. Han er grisesterk. Ja, for han har du brytet litt med på trening, Joakim. Ja, han er forferdelig sterk. Nesten sånn at han blir liksom frustrert når han bryter den, for at han er så ung og så jævlig sterk.
Sånn at jeg kjenner ikke til oss andre, men jeg bare håper at hvis de andre begynner å vinne over han igjen, da, ja, Skjønner ikke hva da som blir enda skjer. mer fru, da, da blir jeg enda mer frustrert. For han er fryktelig sterk. Ja, jeg kjenner et navn der, da. Han der er Tommy Lillemo, det er jo sånn til Raimond Lillemo. Ja, ja. Så han har jo en, ja, så han har jo en god coach der da, med pappaen, så jeg tror han kan også gi god motstand, altså. Så, men jeg kjenner ikke han du har brøttet med, Joakim, eller han der fra Lærdal, for du har vært veldig Lærdal og trent litt der en dag, ikke? Ja, jeg brøttet med han flere ganger, og jeg husker på afterpullen i Hardanger, folk var jo helt ifra seg, og brøttet ikke han å være så sterk. Ja, det er kjempe kjekt å høre. Selv om det er litt forstående for oss. Men det kan godt hende at de andre også er sterke her. Altså, jeg bare, man bare prater ut fra det referansepunktet som jeg har, da. Og det er jo han, ja. Johannes. Ja, han Bårdå skryter vel veldig av han. Så da har vi, videre da, så har vi, går vi ned igjen litt i vekt opp igjen i alder, så da er junior 23 minus 75. Ja. Da begynner det å bli mer kjente navn for min del i hvert fall. Der kjenner jeg kanskje, ja. Kanskje halvparten av lista. Men der er jo han der, han Sondre Brekke. Ja, han vant vel kongepokal i fjor. Ja, ja. Han gjør det vel veldig bra. Men så har du et ja. Par veldig, et par sånn noenlunde ferske som er veldig sterke fra SP09. Du har vært, og for de som ikke vet, selv om Erlend er medlem i Skien, så bor han jo i Strømmen. Så nærmeste klubben for deg blir jo Oslo, så du har vært litt der og trent. Ja, litt innimellom, men det er ikke så ofte. Men jeg kjenner noen av navnene. Ja, han Philip er i hvert fall veldig dedikert og veldig flink på bordet. Også, og han Birk. Han tror jeg skal i 85, han Philip. Han skal opp... Jeg tror det. Ja. Men nå kan jeg ta ut ifra at det står her, da, 75. Han Birk, han har en veldig sterk hukk, sånn naturlig hukk her. Veldig sterk. Han Oliver har jeg trent med et par ganger i Lier. Veldig kjapp, veldig... I forhold til hvor lang fartstid han har, så er han veldig flink topproller. Så hvis han er litt kjapp, så kan det jo være at det går bra for han. Og ellers er det ikke så mange kjente navn med den Sandefjord-gjengen. Men der er det jo sånn som du påpekte i sted, det var du, Erlend, som sa det, at Sandefjord er jo veldig flinke med de juniorene sine. Da. Og Runar Berg, han har vel brytt i hvert fall like lenge som meg, tror jeg. Ja, han er god bryter, så han også er en spennende kar å følge litt med på der, altså. Absolutt. Ja, hva tror dere her er Sondre som tar den klassen her? Eller, skal vi holde øyet oppe for han Runar også? Ja, Runar, Sondre, ja. Og så er det en Sandefjord-gutte her også, så jeg vet at de, som du sier, at de flinker med juniorer, og hvis det er masse starttrening, de kan jo ta mye på start, så det blir spennende. Runar og Sondre, sånn som jeg kjenner de, så kan de havne høyt oppe i det, ja. Absolutt. Så får vi håpe at ingen blir såret og ikke blir nevnt at de kommer til å vinne etter denne episoden her. Får de heller ta det... For det heller stikker opp i trynet på oss hvis vi sier noe feil. Hvis vi... Ja, men det er viktig. Jeg liker jo ikke press selv, så å være en underdog er jo kjempefordel. Det er jo det. Det er jo gjetting på ganske tynt grunnlag utenfor min side, men det er artig å bare diskutere og drifte litt rundt i forskjellige klassen uansett. Og så, som du sier, tror ikke jeg skal ta det som noe fornærmelse i det hele tatt. Bare knuse på, og så... Ja. Absolutt. Eller være underdog da, ja. Ja. Junior 23 minus 85, det var når den lista her ble skrivet, så var det bare en påmeldt. Så regner med at han sikkert går opp for å leke litt. Her er det samme om igjen at det er påmeldt i flere vektklasser innenfor junior, så vi får jo se da. Da er junior 23 pluss 85. Da er det Johannes igjen fra Lærdal som vi snakket varmt om, og så er det tre andre navn jeg ikke er så kjent med her. Har dere noe kjennskap til noen av de? Det er en fra land, ser jeg, Joakim.
Ja, Ole Johannes kjenner jeg godt. Så jeg kjenner jeg har fått det to av fire her. Ja. Hva er Det blir spennende å første? se. Nei, det blir, jeg satt og tenkte på det. Han, hvis han, er det Tim Johannes som blir riktig? Eller er det Johannes som er fornavnet? Eller som sier først? Johannes Hartmann bindestrek, også Tim Ja, ikke THIM. sant. Ja, han Det tror jeg Johannes, etter han. ja, etter han. Hvis han Ole Johannes klarer å toppe rolle Johannes, så tror jeg han har muligheter. Men hvis det havner hvis han Johannes får han inn i hook, han Ole Johannes, da er jeg redd min klubbkompis skal få jobbe litt. Ja. Ja. Så håper ikke han blir fornærma for det heller. Men det er muligheter for å hvis du klarer topprollen, så jeg tror det blir veldig spennende. Og så kan det hende at disse andre der også har noe å stille opp med. Men jeg kjenner dem ikke. Hvis den ikke klarer å toppe rollen, da blir den med deg på neste trening oppe i Lærdal og får litt sånn huk-innføring av Bård. Ja. Ja, da får han bli med fra Fåvang og over til Lærdal. Det er bra. Ja, så da er vi ferdig med subjunior og junior herrer. Så da er vi over på herrer senior. Så der begynner jeg med da med senior minus 70. Så her så har vi jo litt mer kjente navn kanskje for de fleste. Her er det jo, som du nevnte i stad, jeg tipper Erlend kom til å ha Jan Erik som favoritt, kanskje. Ja, de eneste jeg ikke kjenner så godt til her, er de to fra SP09. Ja. Så veit jeg Jan Erik har trent veldig bra, med tanke på at det er veldig nær hjemmebane. Så Jan Erik Sunde, André Engene, Sondre Brekke, Sondre Abusland, Terje Ramse, alle de er veldig gode. Ja. Men Jan Erik har jo lengst erfaring, og Ja. er veldig sterk nå. Har du gått i minus 70, eller lavest du har vært 75? Du har vært i 70 Nei, jeg er nå. 70, og så 65 også, en gang. Ja. Det er noen 65. det er halvparten av det jeg veier, nei, det har veid på det meste. Ja. Det er ganske Nei, sjukt. det ble én gang, og da det skjer ikke igjen. Da var det Det badstue var for mye. og torsk. Stort sett Ja. det. Men jeg kan jo se på han André Engene. Han har en veldig bra topp. Så han har en litt lang arm, så han kan bli Jeg ser for meg han og Jan Erik. Altså, jeg kjenner ikke til den andre, da, som sagt, jeg kan ta helt feil, men jeg ser for meg André og Jan Erik kanskje i en finale. Altså, i en av armene, i hvert fall. Så ser De jeg at har Sondre kriga Brekke mye før, de. det har det, vet du. Så ser jeg Sondre Brekke òg. Han skal bare kun én arm, så jeg vet ikke hva arm han skal i. Ja. Sant? Han er jo en sterk gutt, altså. Så det er sånn som jeg ser på den lista der nå, så tenker jeg de tre nærmere der, da. Men ja. Så er det den der med å være med på junior først, da. At det kan ha Ja. litt påvirkning òg. Han blir jo litt sånn Absolutt. tappa av det. Absolutt. Han Sondre Abusland, han er vel leder av den Øvrebø Hantrøy, den klubben. Det er Ja, han mange, starta den, tror jeg. ja, mye nye juniorer. Men han har vel vært i Kristiansand, tror jeg, før han starta opp den. Lurer Stemmer. jeg på. Ja. Da er vi videre på senior 75. Ja, ikke sant, ikke Da sant. er det en som ikke har lovt oss å tippe hvem som kommer på førsteplass her. Nei da. Jo da. Da er det klassa til Erlend. Yes. Erlend vinner. Så dette er jo Først din i heimebane, toget. Erlend. Så Ja. da får du begynne litt. Hva tror du om den klassa der, ut fra de som er påmeldt? Er det noen kjente navn, og er det noe ukjent? Ja, jeg kjenner, det er jo en ny, tror jeg. Rikard Espeland. Soknedal Arbeiderlag. Mulig han har vært med før, men jeg kjenner ikke så godt til han i hvert fall. Og heller ikke han fra Lindesnes. Så er det jo Stein, da, fra Land. Martin Hansen, Kristiansand. Han Oliver er vel en junior fra Sandefjord. Og så er det Ja. Vladimir Tulik fra SP09, da. Martin Hansen er jo regjerende mester i høyre, og Stein er i venstre.
Ikke sant. Så vi får se. Spørsmål om Vladimir. Gikk han i Hardanger? Gikk han i minus 75 der? Ja. Gikk i både 75 og 80, eller gjorde han ikke det? Ja, jeg tror det. Jeg var jo ikke Ja. der, så, men Nei. jeg tror han fikk to medaljer Ja, det lurer jeg òg i på. 75. Han Adem Buruku vant vel hvert fall én arm. Ja, jeg tror de tok en hver, hvis jeg ikke husker feil. Det kan hende, ja. Så både han og Adem er jo sterke, da. Og har hatt veldig god framgang. Så jeg vet ikke om vi kan se han Torlik, om han kan gjøre noe med Stein eller Martin. Hva tror du der, Ellen? Han er ganske sterk i høyre, i hvert fall. Med Reim. Jeg prøvde mot den i den der på parkpullen i Sofienbergparken. Og der gikk det noe supermatch mot han Adem. Men han kan absolutt klore seg til en bra plassering, han. Men Martin Hansen han er jeg nesten sikker på tar høyre. Han er vanvittig sterk. Men Stein òg er jo har Stein dagen, så kan han også gjøre det veldig bra. Han går i hook, han Martin. Ja. Det er Spennende. spennende klasse, da. Det blir det absolutt. Jeg får tippe det står mellom deg og Vladimir og Stein og Martin, da. Jeg tipper at dere fire liksom er noen som kan ta noe av hverandre der, og er topp fire, vil jeg tippe. Ja. Og så hvis du da tenker at Martin er favoritt i høyre, men tenker at Stein er favoritt i venstre. Og brøyt du og Stein i venstre også på den i Sande Berserker, eller var det bare høyre? Det var bare Husker høyre. ikke. Ja. For der er det jo litt sånn at det er jo trekninga òg, da, som har litt å si. Plutselig så er Erlend heldig og kommer mot to av de litt mer ferske, da, og så er det to kjappe seire, mens plutselig så kommer to av favorittene, Martin og Stein, eller Martin og han Vladimir, og kanskje har en skikkelig seig kamp. Og så kommer Erlend etterpå med den hurtigheten sin og liksom helt fersk. Det er som du så det, det Nei, det er ikke godt å si den der. Det er en ganske Nei. spennende klasse, det der, Ja, faktisk. egentlig. Ja. Veldig tett i toppen der. Absolutt. Jeg må jo heie på den felles telemarkingen her, da, selvfølgelig. Så håper jeg jo Erlend tar den, men Hjertelig. Ja, Jeg vi heier får alltid på se. Erlend. Jeg heier alltid på deg, Erlend. Takk. Jeg må jo heie på min egen Like på det. klubbekompis Stein Furuhaugen, da. Så håper jeg ikke at du, Erlend, legger meg for hat resten av Nei. livet Det går bra. Det går helt fint. ditt. Veldig bra, Erlend, at du syns det går fint. Veldig bra. Ja. Videre på den Det er vel den gamle klassen din. Du har vært litt der òg, i 80-en, Erlend? Ja, det har jeg. Så jeg kjenner en god del av de òg. Du er vel kanskje en av de nordmennene som har fått litt tid på Devon Larratt sin kanal og litt views, for du hadde jo den skikkelige slitekampen på Viking Arms i 2019, var det det? Ja, 1920? Ja. jeg tror det var 2019. Ja, som han endte opp med å legge ut. Ja, han var jo speaker der, og så endte han opp med å legge den ut etterpå. Han var så imponert over den kampen. Men var det i 80, eller var det i 75? Det var i 2019, så da gikk jeg 80 hele det året. Ja, for det var Så en det var jo litt sånn. Det var nesten første kampen til både meg og Lars Mattis. Da ødela vi jo for hverandre resten av den turneringa. Men det var en Ja, artig kamp. Hæ? første turneringa mi. Jeg husker Ja, faktisk ikke at jeg sant? Ja. møtte deg der, for du var en av de som faktisk nikka og smilte og som liksom var hyggelig, holdt jeg på å si. Alle var hyggelige, men beit meg merke til det. Så jeg husker den kampen faktisk veldig godt. Ja. Nei, men det var året etter, Joakim, for jeg var der òg. Jeg var ikke der først. Nei, men jeg var der året før òg. Ja, men da må det vært ja, det var året før. For det året Erlend hadde den kampen, så var jeg der òg. Å ja. Han sa 2019, sa du. Eller 2019, eller 20... Det var før koronaen. Da var det Januar. 2020, da. Ja, men januar 2020, var det ikke korona da?
Nei, det kom i mars. Ja, Mars 2020. da er det 2020, da. 12. mars. 12. Ja. Yes. Nei, da var det Vikingoms 2020, da. Ja, det må det ha vært. Ja. Ja. Men en liten sånn tilleggsopplysning her, da. At Øyvind Østli, han har rapportert om at han går i minus 80 istedenfor minus 85. Ok. Aha. Ja, det endrer jo kan fort endre litt. Han pleier å være en stor favoritt der. Det er fordi at Ronny Risøen har meldt seg inn i minus 85. Har han gjort det òg? Det er sånn Hæ? der Skal han gå i minus 85, Ja. han Ronny? Ja, Ronny tror han sa minus 85, ja. Eller minus 90, men jeg tror han går for minus 85. Ja. Når du rører inn i gryta, Sindre. Nei, da rører jeg gryta her. Ja, så da har vi Øyvind Austli òg, da, i 80. Så da har vi jo Lars Mattis òg fra samme klubb som du hadde den skikkelige kampen med Erlend. Jeg veit ikke åssen nivået hans har utvikla seg over de åra her. Han har vel Han vært har i vel, han toppen har ikke av og på? trent, ja, men har hatt noen år uten håndbak, tror jeg. Ja. I hvert fall et par år. Ja. Det har han. Så det hadde vært kjekt å se at han Ja. er med igjen, da. Absolutt. Så har du Ellers. Per Berger. Ja. Per Berger. Han òg er jo en liten luring. Lars Han er jo Mattis, også ja. master. Ja, stemmer. Også Tommy Ta. Mortensen, nå har jeg lest om han, er vel sterk? Veldig. Han er også veldig sterk. Så Åssen jeg har det gått mellom han og Øyvind før? tipper Hæ? Åssen har det gått mellom han og Østli før? Jeg mener at Tommy har hatt litt overtak, i hvert fall i høyre det Jeg siste. tror det, uten å Jeg tror det, så jeg tipper nok Tommy og Øyvind vil komme høyt nå i den klassa der. Ja, for jeg fikk ikke sett Øyvind Øystein, for han skulle jo egentlig til Odda, vet du, men så sto han jo værfast, han. Ja. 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 Husker dere Ja. da? Tommy Mortensen, også regjerende norgesmester i høyre. OK. Ja. Ja. Nei da, så da det blir det lite vepsebol der, altså. Jeg er spent på Lars Mattis, altså. Han er det lenge siden jeg har sett i aksjon, så da er det kjekt å se. Veldig kjekt. Ja, morsomme kamper. Hvis han først blir sittende i en kamp, så gir han seg ikke akkurat uansett posisjon. Du så den kampen mot Erlend. Jeg anbefaler egentlig Ja. alle å søke opp den. Jeg vet ikke om jeg kan legge den i beskrivelsen på videoen. Den var skikkelig kul kamp. Ja, det er Uff a meg. Så har du Inge, da, som jeg kjenner litt til. Han skal vel stille master, så tror jeg. Hvis jeg skjønte. Så han er jo litt sånn fersk, da. Men skal ikke skimse av han heller. Men jeg Nei, tror sånn. Men jeg vil øystelig hvis han stiller minus 80. Og så har du Tom Mortensen og Lars Mattis der og Per. Ja, nei, det blir interessant. Veldig interessant. Jeg tipper nok at pallen jeg tipper det blir Tommy på første, Øyvind på andre og så Lars Mattis på trea. Hvis jeg måtte satt penger på det. På begge armer, egentlig, vil jeg nesten tro. Så er det sånn, hva de kaller det på engelsk, honorable mention han Vidar Heggen da, fra Fredrikstad. Nyoppstarta klubb. Ja. Veldig, veldig kult å se. Nei, eller nyoppstart å se, men han har vel vært med å starte opp ny klubb, har han ikke det? Den der i Indre Østfold, Indre Det er en ny klubb i hvert fall. Ja. Hvis jeg ikke husker feil nå, så tror jeg det er han som har stifta den nye klubben. Så han har sikkert bare ikke meldt overgang, eller så står han i Fredrikstad ennå. Kan være jeg tar feil nå, vi får se etterpå. Jeg skal sjekke etterpå. I Indre Østfold håndballklubb. Ja, det er det, ja. Ja, for jeg tror det er han som har starta opp den. Men så Ja, står det han er det. Stemmer. påmeldt fra Fredrikstad her, så han har sikkert bare ikke meldt overgang, kanskje. Nei, litt Så tidlig ute. det dukker stadig opp nye klubber. Jeg tror på den påmeldingslista her nå, så tror jeg det har vært fire nye klubber siden siste konkurranse eller noe. Ja. Ja, det skal stemme, da. Det Ja. er veldig bra. Det er fem nye klubber, faktisk, Fem nye. siden Hardanger Open. Ja. Helt sjukt. Oi, og så er det flere på vei òg? Eller er det der inkludert de som er på vei? For det er at Gol har fått klubb, og Hønefoss er på tur. Ja. Øksfjord IL håndbak, Brønnøysund IL håndbak, Indre Østfold håndbakklubb, Øvrebø håndbakklubb, Soknad Ambrytarlag. Og Gol. Ja.
Og snart Hønefoss. Ja. Altså det kommer to til da. Så det er helt sjukt hvor mye vekst det er om dagen. Ja, det er konge. Det er helt supert. Og så liker jeg mer armbryterlag. Der nevner jeg det. Armbryterlag. Jeg liker den delen der også. Ja. Bryter. Ja. Helt fantastisk. Yes. Ja, da er det senior 85. Sa du at Ronny Risøen skulle være med der, eller? For han var ikke på sist jeg sjekket lista, men du kan bekrefte det, Sindre. Ja, han trente meg på tirsdag. Ja. Han Frode Haugland, og da sa han at han skulle, han har selvfølgelig ikke messe på, og han har jo, det er jo typisk han, så, men han, minus 85 sa han da, ja. Hvordan var formen hans? Formen hans, han er seig, han altså. Ja. Ja, han tar 85? Frode Andersen skal også gå da, så han ikke står på lista her. Ja, jeg flyttet, Frode står på den redigerte lista. Jeg har flyttet han over til senior 85. Så ja, hva tror du med det da? Ja, altså hvis Ronny stiller der, så tror jeg han tar det, ja. Frode og Ronny i finale. Ja, det kan bli veldig artig. Men så har du han der Robertas fra SP09 da. Ja, han vant jo nylig en konkurranse i Latvia eller Litauen. Litauen tror jeg. Ja. Han er grov og sterk. Ja, sånn stillasbygger som mange andre sterke håndbakbrytere. Kanskje ikke så mye erfaring startmessig og stevnemessig, han Robertas, i forhold til Ronny og Frode. Mm. Bare, jeg har hørt at han er veldig sterk. Tonne med rå styrke, ja. Og så har vi jo Bjørnar fra Fredrikstad også. Som han er ansvarlig for å ryke det ligamentet i albumen min, så jeg vet at han er sterkere enn Huk i hvert fall. Ofte. Det, hans biceps var sterkere enn det ligamentet mitt i hvert fall. Ja. Så på trening da, han er råsterk hvis han først kommer inn. Så er han grisesterk, så for eksempel han og Frode Andersen i en Huk, det hadde vært moro å sett. Så nei, hva tenker dere der da? Det er Frode og Ronny som står på toppen mot hverandre der, og så du hindrer, du heier vel på din felles vestlending, Sindre? Ja, da, men jeg er jo da, men altså, som sagt, jeg kjenner jo ikke til alle navnene her, sant? Så dere sier det er mange sterke der, sant? Men så ser jeg jo, Runa Berg også er jo i minus 85, han stiller jo vel også i junior, sant? Så han, og det skal vel først i ilden, sånn som det pleier å være. Så, nei, jeg har en knappe på Ronny, i alle fall i høyre. Så, og selvfølgelig, Frode Andreasen, så lar ikke man heller. Så, nei, det blir spennende, Ja, den blir veldig spennende. Jeg synes han, Frode, han er jævlig sterk. Og det er jo han, Ronny også. Jeg også ser for meg dem i finalen, så vet jeg ikke hvem som tar. Og Frode er jo i 50 år, da. Mm. Så det er jo helt rått at han fortsatt hevder seg så bra i... Prime, det er Prime, da. Det er Prime, da, vel? Ja, håndbart Prime, ja. Han, det var jo han som tok med et bord opp til Notodden for første gang, og fikk i gang de to eldste Søndeland-brødrene, og fikk stiftet klubb her. Ja, var et eller annet, han og en annen var oppe her i noe, jeg lurer på, det var noe jobbsammenheng eller noe, så hadde de med seg bord og fikk de i gang. Så det er litt morsomt, så han har jo holdt på like lenge som omtrent jeg er gammel. Jeg tror de søndagene han har begynt i 92. Så jeg er født i 90, så det er mange år siden Frode begynte i den idretten her i hvert fall. Han er vel en av de i Norge med lang fartstid. Han hadde 10-15 år, han ikke brøt. Men han kom til oss i Skien i 2014-15, tror jeg. Og da begynte det å få fullt igjen. Ja. Nei, da er det liksom, jeg tipper det samme. Det er nok Ronny på topp, mulig Frode kan gå av med den, og så håper jeg litt at Bjørnar skal komme inn, og så overrasker folk, komme i en skikkelig hukkamp med Frode. Det hadde vært dritgøy. Sånn, da er det neste klasse opp, da er det senior... Minus 90. Ja.
Der. Et skikkelig, skikkelig vepsebol, ja. Herregud. Den er tett, altså. Du Ja. har jo Darius, klubbkameraten til Erlend. Håper jo han tar det, selvfølgelig. Jeg har jo trent mye med Darius. Jeg har møtt jo Darius for første gang for 13 år siden når jeg prøvde håndbak. For første gang 12-13 år siden. Og han er jo, det som er litt med Darius, er at det virker som at det er en liksom variabel den formen han kommer inn i. Noen ganger så kommer han inn i en knallform ut av like, og andre ganger så virker det som at han ikke har trent på et par måneder. Og så av og til så er han 80 kilo, og av og til en 100 kilo. Ja, litt sånn som han Birkeland, som du snakka om sist, Sindre, at Ja. det går liksom så mye opp og ned, da. Ja. Så 90 kilo, men 90 kilo er vel en sterk klasse for Darius historisk sett. Ja, Ja. absolutt. Så Nei, lang. så det jeg ser jo på Frank Roger Heimdal, han ser jo bra massiv ut nå, og han trener jo godt. Og så har du Reidar Skofteby, som oppdaterer fint på Instagram. Og han også er jo i full vigør. Og selvfølgelig, Darius er jo maskin. Han har en lang og sterk arm. Og så har du han der, var ikke den der Johannes fra Lærdal du snakket om, Joakim, som var ufattelig sterk. Jo, Jo, da vil sant. man nå, er vel styggsterk. Jeg skulle til å Ja, si det at han Vilman er vel nå blir det igjen å røre i gryta, da, Sindre. Men Ja. han Vilman er vel kanskje en av grunnene til at Frode går ned i 85-en. Nei, fordi de har drevet og kniva litt. Og han Vilman har en sånn, han har veldig kort fartstid i håndbak. Han har egentlig drevet med styrkeløft. Og han er bare råsterk. Han er en nybegynner med styrken til en som er viderekommende. Så han er sånn keitete å bryte mot, ser det ut som. En av klubbkameratene mine har tapt mot han hver gang. Og det er liksom han har en sånn rar stil som det virker som at noen bare møter en vegg. Hvis du ikke har en stil som passer mot hans, så bare går det ikke, da. Nei, Veldig sånn, nei. veldig sånn, det jeg har sett, er altså veldig sånn åpen vinkel, men veldig Ja. sterk der ute. Og veldig sterk pronasjon, ser det ut som. Så nei, han er veldig som wildcard i den klassa der. Plutselig så kan han ta hele den, sjøl om han Ja. er en av de ferskere der. Ja, Så det kan hende det. absolutt en å følge med på for framtida. Men hvis dere måtte satt penger på den klassa her, da. Det er kanskje en av de vanskeligste. Den og 100 er vel kanskje de to vanskeligste i Ja. klassen, men Jeg hadde satt det på Darius. ja. Ja, Ja. Nei, jeg må vel det, jo, i litt solidaritet, jeg går til Telemark, så ja. Du har jo vestlending her, da. Nei, jeg er det er ikke altså jeg føler til Frank. Franken er veldig sugen nå etter Odda. Og Reidar òg. Nei, dette her. så Nei, Reidar i ei tyngre vektklasse òg, for det siste så har han vært kutta ned til 85. Ja. Og nå skal han ikke kutte ned så mye, så da kommer jo han inn sterk. Ja, Så nei. Jeg blir i hvert fall, jeg ser for meg, sånn som jeg ser, så det er Frank, Reidar og Darius. De ser jeg for meg å krangle oppi der, altså. jeg også Jeg tror tør. at det er dem tre Hæ? det står mellom. Jeg også tror det er dem Ja, tre det ja. står mellom, altså. Men Ja. Men Johannes, noe han kan komme inn der òg, altså. Men jeg, som sagt, jeg kjenner ikke helt til han Johannes. Men ja. Ja da, det blir spennende. ja, men Veldig. da er vi stort sett del som Darius de fleste kanskje har mest trua på der. Kanskje. Og så, men Ja. Nei, det blir spennende. Så men nei, den der han Villmann, pass hans navn nå. Han er vill, han, Virker du. stein gæren når han er på bordet. Jeg tror ikke han er ikke redd for å ryke noe. Ikke, han satser alt, så det er veldig gøy. Artige kamper. Det var gøy å se han og Frode. Det var Ja. liksom begge to Han er gull. gæren på Snapchat Skal jeg legge link til Snapchatten hans i Nei, jeg får beskrivelsen på en videoen? Håndbak-Norge-Snapchatten. Ja, skal vi se her, da. Senior minus 100. Der kommer jeg et enda større år med bord, da. Ja, dette er bra. Dette er bra saker.
Den er vanskelig. Altså, her har vi navn som Øyvind Birkeland, Bård Grindheim, Magne Netland, Lars Tollefsen. Det er jo jevnt, tror jeg. De er liksom sterke hele gjengen, og så kommer det an på hvem som kommer inn i form og hvem som ikke kommer i, som ikke har klart å treffe helt med formen. Da. Og trekninga, som du sier. Ja, og trekninga, ikke minst. Mange her er jo sterke hukkere og kan i verste fall ende opp i en skikkelig hukkrig i første kamp. Bård, sist han og Lars møtte hverandre, så vant jo Lars på hvert fall en armen. Var det begge? Nei. Nei, altså de møttes jo igjen i Hardanger, og da vant de Bård. Og ja, ja, det var sånn det var i Trondheim i fjor. Da vant Lars. I fjor. Så Bård fikk litt comeback i Hardanger, men det er jo tydelig at de er veldig nær hverandre. Tilbake om 30 sekunder, 30 sekunder. Ja. Den er grei. Så det overbevisende ut med Bård oppi der, eller måtte han jobbe ganske bra for å ta Lars? Hvis jeg husker riktig, så det ut som han hadde grei kontroll. Men det er sånn er det med Bård, at når han får saksa, slått inn supernasjonen og tar pronasjonen din, så er det jo helt forferdelig. Jeg var jo trent med den her for ikke så lenge siden, og det er liksom når han får snudd hånda di, liksom, så er ja, det er forferdelig. Men det som er også interessant er at Øyvind Birkeland vant jo over Bård i Hardanger. Så altså Lars slo Bård i desember, og så slår Øyvind Birkeland Bård i Hardanger nå. Så det er litt tett. Det er nok marginer, tenker jeg. Så det er 4-5 stykker som kan potensielt sett klare det gullet, tror jeg. Sånn, 4-5, ja. Eller hvertfall 4. Hvem er du tenker på? Er det Magne du tenker på da, eller Magne Netland? Ja, Øyvind, Bård, Magne og Lars. Mm. Men hvordan er du har jo brytt litt med Magne og Joakim. Jeg har ikke brytt det kjempemye, men han er jo grisesterk. Jeg tror den bare har under Bård eller historisk sett, men jeg kan godt måtte han er jo en av favorittene mine faktisk å se på at det bryter, for han har de hukker i kriga. Han er helt kjempeunderholdende å se på, god teknisk, så jeg tror han kan gjøre, han er en av dem som kan gjøre dagen sur for mange av seg her når han fanger dem inn i en sånn hukkrig. Så han ser for meg at det kan plassere seg. Jeg tipper at jeg tror ikke jeg kommer til å vinne, men jeg tror han kan være hvor som helst ellers. Ja. Ja, nei, jeg altså ser jeg jo et par andre navn. Nikolai Giljarhus, veldig sterk på innsida, veldig sterk hukk hvis den kommer seg inn. Så Jostein Munns er jo veldig erfaren. Topprolle, men han har vel historisk sett gått i klasse høyere opp. Skal man se, Ben Ramadani, han er helt fersk fra Nidarø. Han kjenner jeg. Styrkløfter, gammel styrkløfter. Ja, kjenner til han fra styrkløften. Stein hakka gæren, artig type. Ja. Så han er jo treningspartner til Vilman. Så det er, ja. Og han er en Vilman selv, så hvis de to trener med hverandre og bygger hverandre opp, så kan det... Han kan bli spennende i fremtiden, men akkurat nå så tror jeg tror dette er første konkurransen hans. Så råsterk, ja. Men ikke nok erfaring til å gjøre noe. Tror jeg. Så sterk ut på TikTok i hvert fall. Ja, han er ekstremt. Han er sterk. Så hva tror dere her da? Jeg tenker, altså Eivind Birkeland, han i Odda, da vant han i... mot han svensken i høyre, jo altså, stemmer ikke da? Jo, han jo. Vant jo 100 kilosklasser i høyre i hverdagen. Ja. Ja, sant? Og jeg vet selv at det virkelig har han formen, og den vektor der, minus 100, det er hans perfekte vekt, sånn som jeg ser det. Så det han var en skummel, han er seger, han er så seger, vet du. Så jeg ser for meg, ja, det er disse fire da, som jeg snakket om, Øyvind, Bård,
Magne og Lars. Lars også er jo supersterk nå, så jeg ser noe på Instagram. Så ja, det er vanskelig å spå, altså, men Båre er nok i finalen, altså, men hvem man møter der, nei, det blir spennende. Det er spennende. Ah. Jeg er enig. Den er vanskelig. Den er vanskelig, liksom. Hvis vi må sette pengene våre da, på en. På en så blir det Bård. Det hadde blitt vanskelig, jeg tror, å sette på andre plass. Og da snakker jeg begge armene, og så tenker jeg Bård. Hvis jeg skulle satt penger på en andre plass også, så har jeg en magefølelse på Lars. Ja. Absolutt, absolutt. Ja, Lars han, ja. Og ja. Birkeland også. Men liksom, Birkeland ser du så sjeldent i konkurranse, vet du, så det er veldig vanskelig. Og så har han jo ingen sosiale medier som han bruker, vet du, så det er veldig, veldig vanskelig å se hvordan han ligger. Men vet du vet du om han trener jævnlig nå, eller? Jeg trener jævnlig styrke hjemme, sånn som jeg har skjønt det. Og så trener han jo med han der, Reidar Skofteby, vei. Sant? Så, men... jeg har ikke sett noen videoer, ingen oppdateringer, så jeg vet ikke. Ja, men vi er vel alle enige om at kanskje Bård er favoritten? Ja, hvis ikke Espen Lundby i klubben min bare kommer, han har jo meldt en bra form, så jeg tipper at han kanskje kommer og overrasker og tar det. Ja. Nei, men for min del da, Bård, jeg setter pengene mine på Bård uansett i venstre da, for den venstre, men den er voldsom. Og så tror jeg kanskje at, jeg ser kanskje som han er favoritt i høyere også, men det er liksom så det er så marginer at alt kan skje da, så jeg er ikke sikker på den helt tatt, men ja, det er det jeg setter penger på. Ja, men da får vi se da, vent i spenning, det er liksom den der senior 90 og senior 100 klassa er helt vanvittig, liksom hvor tett det blir i toppen der, og bare 80 eller 85 vi snakket om også, som ble tett. 90, og, nei, 90, ja, 190 og så var det 80 som ser veldig close ut. Ja. Så da, men da kan vi jo gå videre til senior minus 110 da, klassa til Joakim. Der hva tror du her, Joakim? Det er et frafall fra Mathias da, dessverre. Han Gudelsby. Ja, for jeg skulle til å si at jeg hadde vel trodd at han, hvis det var noen andre enn deg, hvis det skulle rangert, så hadde jeg tippet deg som favoritt, og så han som andre, utifra den påmeldingen. Han ble litt skadet, blitt forferdelig sterk, men jeg håper jo at det skal gå bra, fordi det ser ut som det er relativt... det er noen nye der også, er det sånn? Så... Men jeg vet det aldri. Nei. Martin har jo drivet med styrkeløft før, det er et kjent navn. Han, Jon Anders Tærland, har duppet tæren i styrkeløft, det er et navn jeg har sett i hvert fall. Så det er litt morsomt å se for hvert fall meg og Joakim da, som kommer fra styrkeløften, at det er veldig mange gamle styrkeløfter her som begynner med håndbak nå. En skikkelig flom over der. Men da er ikke denne klassen egentlig så morsom da. Da er det Joakim som bare har en liten oppvarming, og så er det ferdig. Neida. Nei, nei. Det er morsomt å gjøre Joakim for legen, han er den siste til å skrive seg selv. Nei, jeg kjenner bare Joakim og Mathias på navn der, så de fire andre har jeg ikke noe kjennskap til. Nei, og hvis Mathias, han skulle ikke delta likevel, Joakim? Nei. Nei, han vet, han begynner å bli veldig sterk, og han var jo på den parkpullen, og trente mye, mye folk, og jeg ble litt sånn overrasket, og jeg tenkte, jøss, du har virkelig, ja, han gjorde, og brynte seg mot veldig, veldig sterke folk, og han har bare drevet på halvannen, to år. Men jeg møter han jo på trening ofte, så jeg har jo overtaket da, i hvert fall. Så jeg satser på at det går denne dagen der. Og han Benjamin Sund, har du noe kjennskap til han, Joakim? Nei, han har ikke vært i klassen min siden jeg har begynt på håndbak, tror jeg. Altså, men han har holdt på før. Det er ikke et nytt, helt nytt navn, eller?
Jeg har ikke sett det før, Nei, du har ikke men det er sett det mulig før. at han, mulig at han, altså, han kan ha drevet med det før, selv om ikke jeg har sett det, Ja, men. så da er det deg på toppen, og så er det Vetle som har litt erfaring nå, og så er det tre stykker som ikke har så mye erfaring. Og Så Martin gikk jo i klassen vår i Hardanger òg. Ja. da kan nok se ut som at det her så er det i hvert fall lett å sette pengene sine, syns jeg, da. Da er det Joakim, og så blir det han Vetle, da, tipper jeg. Så får vi se. Så får vi håpe at noen av de nye imponerer. Det hadde vært gøy. Og så kan det dukke opp folk. Ja, det kan det. Det Plutselig kan står det. Lasses her der. Ja. Ja, det er litt Det er jo på heimebane for han, så det er jo litt rart at han ikke er Hvorfor? påmeldt. Er det hjem? Han bor ikke der. Lasses Bykjer der? Altså, han i nei, han Hardanger-området? Nei, bor i Voss eller noe, ikke? men han Han bor konkurrerer for Hardanger, gjør han ikke? Jo, men det er Ja, Trondheim. men det er Trondheim. Hæ? Det ender med Trondheim. Å ja, nei, faderen vår heter Nå tenkte jeg på Hardanger Open i alle ting. Nå var jeg helt borte. Jeg skylder på en lang dag. Ja. Det er Nei, men utilgivelig, men greit. Men er det ikke noen flere? Nei. Nei, men da er det ikke så mye å si, da, med minus 110. Da ble ikke det en av de mest spennende klassene denne gangen. Nei. Vi får se. Så Det får vi se. Ja. må du ha litt trua Ja, jeg har trua, men som jeg sa, plutselig så Og så plutselig er det noen som ikke klarer vekta, som påmeldte minus 100. Altså. Alt kan skje. nå. Har du lyst til å innrømme noe? Har du ryket på en kebabpizza i stad? Fått snap av Sindre? Nei da, jeg bare tuller. Plutselig har Sindre slanka seg etter minus 110. Ja, det er stor Han sjanse, da. driver og sender snapper av at kollegaene spiser kebabpizza, og så sitter han der med kyllingsalaten sjøl. Ja. Ja, Neida. da er det klassa til Sindre, da. Ja. Her har vi jo da Bjørnar Langseth. Raymond Lillemo, Geir Inge Olsen, han er fra Lærdal. Han har vært i minus 110 tidligere med meg og deg, Joakim. Ja. Enis Sadiku, han er jeg ikke kjent med. Nei, ikke Kanskje en heller. ny en fra Nidarø. Ja. Sigbjørn Søndeland, som er klubbkameraten min på Notodden. Sindre, selvfølgelig. Og Atle Ulriksen fra Stavanger. Da begynner med Erlend, da. Og så kaster jeg deg litt under bussen og ser om du følger med på de tunge klassene eller ikke. Nei. Ja, jeg kjenner i hvert fall til Jeg tror jo Sindre tar det her, men det er jo det er Sindre, Bjørnar, Raimond, Sigbjørn. Og så er han jo svær som et uvær, han der Atle òg. Han er en Geir balanse. Inge Olsen er kanskje litt for ung enda. Det er vel ikke så lenge siden han var junior, tror jeg. Nei, og så er det ikke så lenge siden han var i minus 110 heller, så jeg vet ikke om han har liksom kiloene til å gjøre det bra i den pluss 110 enda. Ja. Du har vel Han var brukt litt med. mann, Joakim? Ja. Jeg brøt mot ham nå sist. Han er jo kjempesterk. Uten tvil. Men Absolutt. det er de andre her òg. Så Ja. jeg tror han skal slite med å melde seg helt opp i toppen der, altså. Sjøl om han er sterk. Ja. Sterk i huk. Jeg havna i huk med henne en gang. Tenkte at dette gikk jo bra. Følte meg veldig komfortabel i topproll, og så var jeg over i huken, og så plutselig sa det stopp. Og da fikk jeg litt sånn spark i trynet. Bare oi, Oh. her har jeg ikke lyst til å være. Så Nei, han er sterk. han er sterk der. Ja, nei, jeg må jo være litt solidarisk her til podden, da. Sjøl om jeg skulle jo heia på Sigbjørn, så må jeg dessverre heie litt på Sindre. Jeg tror jo han er favoritten, i hvert fall. Utvilsomt. Ja. Men så er det jo spennende med Bjørnar òg, da. Ja, Absolutt. han har en utrolig bra topp på høyre nå, så han skal ikke skimse etter. Men han fikk Og jo rabbo av Mjølyse for halvannen to uker siden. Da skrev han på Abak Norge. Så hvis du har fått det, så skal det vel egentlig i teorien være ganske satt ut en liten stund etterpå, skal du ikke? Jo da, da blir det sittet ut en god stund. Så da, så ja, Hvert fall det hvis er du har fått sant. ordentlig, da. Ja.
Uten tvil, uten tvil. Jeg har Sindre som lest. har drevet med crossfit, har vel hørt om den, ja. Det henne har jeg hørt om, ja. Ja. Så den skal jeg ikke tulle med, og da vet jeg at folk er ute lenge. Ja. Så han har fått det, ja, men det var i ene armen da, eller? Ja, sa vi skal. Han sa ikke, sa ikke. Han helgarderte seg, han bare skal sjekke hvordan gikk på NM, og så skal han melde oss når det var etterpå. Ja. For det kommer jo når du virkelig har kjørt en muskel i stykker, så kan du få det, og da er det rett og slett muskelen som dør, og så er det vel døde muskelceller som kommer ut i blodet, og kroppen sliter med å få renska det her, så du pisser jo lilla, sier de vel? Ja, svart, nesten cola-farge. Ja. Og så er det, hevelse i muskler, liksom forskjellig, jo. Ja. Så hvis du får det skikkelig. Så, men tilbake til Lister da, så har du Raimond, nei, mener Bjørnar, ja, Høygred har en kjempebra topp, for han er en sterk mann. Raimond Lillemo, han er vel venstre, så hans favoritt, som jeg skjønte det sist, og han er jo sterke, og han har jo vært bra opp i toppen tidligere, så skal vi aldri tulla med han. Geir Inge Olsen, ja, han også, har jo vært litt opp og ned i klassene, god, sterke bryter. Han er enisk igjen, han kjenner jeg ikke helt til. Sigbjørn Sønderland er jo en kjent sterk bryter, så han har jo en god topp der, så skal det jo ikke skimse for han heller. Og Atle Ulriksen har jo følt litt med på Instagram og ser at han løfter bra, og han er fremadgående bryter, så han også kan kjenne på om en pallplass, altså. Mm. Så nei, det blir spennende klasse, absolutt. Men resume. Ja, hva tror du på senior... Pluss 110, Sindre. Utenom deg selv, da. Hvordan tror du pallen ser ut? Utenom meg selv, da. Bjørnar på topp. Raimond, andre. Og Sigbjørn på tredje. Nei, jeg vet ikke. Det er veldig vanskelig. For dette. Og Sigbjørn, vet du, han er jo på vei opp med han også. Og Atle, da. Og Raimond har vært lenge vekk, sant? Så det, jeg ser for meg... at det jeg og Bjørnar, Raimond, Atle Sigbjørn kommer til å kjempe om å komme på pall. Ja. Hvordan den pall blir, da vet jeg ikke, altså. Det blir spennende. Jeg er stort sett enig i den der, altså. Ja. Så får håpe at Bjørnar er i form, sånn at den får stilt, da. Ja, ja, det er spørsmål. Så er det jo på hjemmebane for han også. Ja. Ja, Kjørdan. Ja, han er vel. Kjørdan. Og oppi der. Litt, ja, ja. Litt ekstra trykk da, når han kan få tilskuer her med trønderbart, sånn som jeg har her, og karsk i koppen, så ja. Skikkelig heimebane, da blir det bra da. Ja, vi var jo der oppe nå i november, ja, da var han jo på heimebane på den norske køppen, så da. Og sjekk opp i Trondheim. Ja, da tar vi, hvis det ikke er noen som har noe mer innspill på den senior pluss 110, så kan man gå videre til master minus 80 da. Jeg tror at det Sindre vinner forresten, jeg sa ikke det. Master minus 80. Nei, senior 110 pluss, jeg tror Sindre er favoritt der. Så, ja. Jeg tror det er stor enighet om det. Master minus 80, her... Der er jo han Rune Møllenå da, som er, der var det noen snakk om noe bytte av noen klasse, jeg tror han skrev at han skulle i den. Ja. Han har råstert sidepress i hvert fall. Veldig. Ja. Du, Erlend, har jo vel møtt her noen ganger, altså? Ja, masse. Når han først kommer inn dit han vil, så er det veldig bra. Mm. Men det samme gjelder egentlig han og Ramunas. Så jeg tror de to i finalen, så tror jeg det er Inge og Vidar som slåss om bronsje. Inge, hvem sa du i finalen, sa du? Du til Rune og Ramunas, ja. Ja. Mm. Jeg tok jo imot Ramunas når han begynte i håndbakk i Gjerdrum. Og han veldig sterk, jeg tror han har konkurrert i noe roing eller noe i den gata der. Nei, det var noe roing, og så var det noe sånn wakeboard eller vannski eller noe. Så veldig liksom sterk i hendene. Og... Mm. Så veldig sterk type, men litt sånn igjen, så mange av oss som begynte litt senere
og har litt styrke, så blir det gjerne litt sånn rart teknisk, da, for han har gjerne ofte litt sånn åpen stil, litt sånn Kings Move-ish. Så jeg har hørt at det er mange, mange som konkurrerer mot han som sliter med den stilen hans. Så, ja, da, så da blir det artig å se det sidepresset til Rune da, mot den der Kings Move-ish-stilen. Mm. Veldig artig. Master 100, det er veldig tett igjen. Like tett som like tett som senior-runder, om ikke nesten hakke verre også. Altså, så masterklassene blir bare hardere og hardere. Det helt sikkert. Inne med gamle, så det bare å legge opp. Det blir ikke master på. Nei da. Der der har du jo Darius igjen. Du har Øyvind Birkeland, du har Bård, du har Magnus. Du har liksom den der toppen i senior-100. Og så, ja, og så slenger på Frode da, som råsterk. En ex-styrkeløft er det også. Han har jo... Jeg og Erlend begynte jo å trene i kjelleren til Frode. Eller Erlend begynte vel der, og jeg begynte styrkeløft der da. På Ulefoss. Frode råsterk ble vel nettopp noe sånn master, sånn verdensmester i styrkeløft. I masterkategori. Og så helgen etterpå, så vant han 2 medaljer på håndbak-VM. Ja. Så helt... Han er kjempekar, veldig kjekk, veldig kjekkar. Mm. Veldig. Så skal ikke undervurdere Frode når han kommer med de underarmene sine som har løftet 3,65 i markløft en gang i tida, og når hele den der andre firkløveren der med Darius, Øyvind, Bård og Magne, når de er gode og sliten etter å ha vært i noen krig her i senior, da skal han ikke undervurdere Frode da, altså. Og så har vi jo Volland der også, jeg ser. Sånn som jeg skjønte det nå, så tror jeg ikke Volland skal være med senior. Tar jeg feil også, eller tar jeg rett? Stemmer det. Han skal ikke... Ja, Og da er han fersk. Birkeland, han er jo utholdenheten Birkeland. Jeg vet ikke, han er så som så. Hvis han skal først til senior, sammen med Darius. Darius har vel litt utholdenhet. Men så har jeg også sett en video av Torbjørn Volland og Darius på trening. Det er Volland tar Darius. Så Darius er litt vanskelig også, for han står på bordet til han begynner å tape. Okay. Så det er mange som har seier her. Han er litt sånn der norske Devin Larratt type. Han bare står og står. For jeg har bare sett videoer, ikke sant? Jeg kjenner jo ikke til hvordan disse gutter trener. Så det er jo da Bård, Øyvind, jeg tror det er samme firkløveren som i senior, men, ja, så har det, du, ja. Men så har du den wildcarden med Frode og egentlig Volland. Jeg vet ikke nivået. Volland har jo nettopp gått opp en del i vekt. Han har jo pleid å gå i minus 80 tidligere, så jeg tror han er langt ifra den tyngste i den gjengen der. Men han pluss 10 kilo kroppsvekt da, med den der spesielle stilen sin, med den der bicepsen han har ryket, som han bare kaster seg sideveis. Så det kan liksom bli et ganske stort sjokk for noe, for en sliten arm på de andre. Ja, når han er sliten og litt sår og har rekt å bli litt kald igjen, og så plutselig møter du det der ferske nøkket som han kommer med da. Så, ja. Hvem setter vi penger på da? Nei, det er nok samme som i senior. Også med så jævla pengene, så jeg hater disse pengene. Du som har så mye, burde jo... Nei, det er samme som i senior. Hvem tipper vi på? Samme som i senior, også Frode og Torbjørn som wildcard. Ja. Og da, jeg håper virkelig på blant annet Frode, da, av litt solidaritet... Så ja, det var spennende, altså, det var rett og slett. Ja, absolutt. Og det er alt potensialet for noen skikkelige kriger er der. Spesielt da når de fire har blitt litt slitne først. Så kan det nok bli kanskje den klassen med mest langvarige kamper. Ja, det blir godt da. Ja. Master pluss 100, der er det bare en på. Jeg tror Frode vinner den, altså. Det blir kjedelig å bryte bare mot seg selv. Ja. Så jeg vet ikke om han går på senior eller gjør noe annet.
Grandmaster. Men se for å si en liten ting da, for jeg må gå når jeg skal på jobb, sant? Ja. Men jeg vil bare spole ned til jentene, så jeg vil bare si et par ting om jentene før jeg går. Ja. Sånn som så, du har junior 18 der, da har du Øste Maria Karlsen og Victoria Berger, sant? Victoria Berger er dotter til Per, de er i samme klubb. Jeg vet at de trener nesten ikke i lag, bare sånn for å ikke røpe sine egne triks. Men jeg har trent litt med Maria, og er veldig lang og høy, og veldig bra topp, veldig bra sidepress der. Så jeg vil si at hun er litt en favoritt i mine øyne da. Jeg skrev den her, jeg så hun på, jeg bladde litt tilbake til Arm sin hell som var i fjor, og da så hun veldig dominant ut på høyre i klassen sin. Ja, sant. Hun trener masse på Os, hun kommer og trener kun med gutter på Os, sant? Så hun har en kjempefordel, veldig strukturert og flinke. Ja. Ja, og så har du jo hun er Ina, det dotter til Shakestad, og hun jo sterk, men hun jo alene i klassen, ser jeg da. Så kan enda hun gå opp en klasse eller ned en klasse, jeg vet ikke hvordan det fungerer. Så det jeg kjenner til da. Så da vil jeg bare si før jeg går, for det er viktig å promotere jentene. Så det er mange gode, flinke jenter her, så kommer jeg til å gjøre det veldig bra. Så det blir spennende. Men jeg takker for meg, jeg må på nattskift, siste skiftet før fri veka. Så kos dere videre på båden, og så tuddelu. Ha det bra. Ha det bra. Ha det godt da. Ha det bra. Ha det bra. Ja. Vi prøver også å komme i gang igjen etter noe sånt. Det er lett litt. Neida. Grandmaster 100 da. Ja, Grandmaster minus 100. Ja, det er Petter Andersen fra Sandefjord. Ottar Berg. Han er jo en ringrev. Frode stiller der også, Frode Rui. Ja. Torbjørn Bolland stiller også der. Frode Andersen har jeg skrevet spørsmålstegn bak. Han var litt usikker, tror jeg. Ja. Det var litt avhengig av om det var master eller senior først. Men det ble noe snakk om at det bør bli mest sannsynlig senior først. Ja, okay. Så vi får ta høyde for at Frode Andersen er med da. Ja. Så hva tenker dere der? Det er vanskelig, synes jeg. Alle er jo rutinerte, sterke brytere av de. Ja, og så har da både Frode Rui, Torbjørn Volland og Frode Andersen bryt i hvert fall i klasse først. Det er et godt poeng. Så, Ottar er jo veldig sterk. Kjempesterk. Så hvis han er fresh, han skal ikke gå noen andre plasser. Jeg har ikke sett den i noe annet. Nei. Altså, det blir veldig åpent. Synes jeg. Ja, Ottar, Frode, Rui og Frode Andersen. Det er vel de tre mine favoritter først, uten noe rekkefølge. Ja. Samme her. Ja, helt enig. Det der kan bli helt jackpot, det også. Han Ottar Berg er det som... Går han som regel topp eller huk? Topp er det ikke, veldig kjennet, ja, eller? Ja, det er litt sånn, ja, jeg tror det. Forferdelig sterke håndledd. Jeg har kjent på det et par ganger for lenge siden, men fryktelig sterke håndledd. Han er jo betongarbeider, har vært det i hele livet. Og så har han jo også vært på alle NM i Norges historie, holdt jeg på å si. Ja. Så han har jo sinnssykt med medaljer. Ikke sant? Det har jeg og Joakim snakket om. Alle NM i alle i hele Norges historie. Jeg tror det. Ja. Jeg har hørt denne, og han hadde nok vært en artig gjest å ha, faktisk. Han har virkelig, virkelig vært med. Jeg er nok enig der i at det er liksom litt vanskelig å si den der, men med tanke på at Ottar er fersk, da, har han styrken til å ta de andre, tror dere? Jeg har ikke brøtet nok imot, men jeg blir ikke overrasket da, men jeg har ikke brøtet nok med dem til å liksom kunne si så veldig mye om det, men jeg blir ikke overrasket hvis han er fresh. Jeg har brytet mye med både Frode Rui, jeg brytet med Frode Andersen et par ganger, og Torbjørn Volland noen ganger. Og av de tre så tror jeg det er veldig, det tror jeg det kan være veldig jevnt utifra dagsformen.
Torbjørn kanskje Frode Andersen, Frode Rui og så Torbjørn Vollan, hvis det må rangere det. Ja. Det må, men han Ottar har ikke jeg så mye erfaring med, så jeg kan ikke si så mye om han. Nei. Ingen, det blir spennende. Mange mer der. Da begynner vi å nærme oss. Frode Skjegstad i Grandmaster pluss 100. Han er alene der også. Så vi får fire gull, da. Ja, så vi håper at han blir vel sikkert å slenge seg med på senior, kanskje, eller noe. Ikke... Ja. Da er vi på kvinnesiden, da, som vi snakket om innledningsvis, at vi sitter med litt lite data på. Nå var jo Sindre snill og så spyttet inn litt før han stakk. Og ja. Kom med litt fakta eller litt erfaringer han har gjort seg. Så der kan vi jo snakke litt sånn der trivielt i hvert fall. Og så får som sagt dere jenter, dere, hvis det noen som hører på der, så send gjerne treningsvideoer, opptak, kommentarer, alt sånt nå er hjertelig velkommen til å bli tatt opp eller lagt ut. Subjunior minus 65. Victoria Anholt, Sandefjord håndbak, Ada Medhus, Hardanger håndbak, Hanna Emilie Tolås, Hardanger, Tuva Hauger i Kjærland, Hardanger. Hardanger stiller jo sterkt i alle, både junior, subjunior, junior og alle da jenteklasse, så er jo Hardanger overrepresentert. Det er jo kjempebra. Tuva, hun er vel søster, om jeg ikke tar feil, da. Han er en andre med samme etternavn. Asbjørn. Asbjørn, ja. Skal man kanskje sjekke... Ja, det var Asbjørn. Asbjørn, ja. Så jeg tror de to satt seg bra, begge to. Og virker veldig dedikerte. Så det blir... tror jeg blir spennende å følge med på fremover. Og så får vi se da, der er det jo da tre stykker som i den klassen fra Hardanger og ei fra Sandefjord, og da har jo de tre veldig god erfaring med hverandre sikkert, så da det lover jeg jo ofte bra at det kanskje kan bli litt jevne kamper, så det er morsomt. Absolutt. Jeg har dårlige forutsetninger for å vurdere noen her, men det er bare artig å se at det er unge damer, jenter, som er med på håndbak. Jeg håper det blir bra matcher, at de har det moro, egentlig. Og så håper jeg at de inspirerer andre, og at klassene bare vokser og vokser. Yes. Så er det subjunior pluss 65, der igjen, ei fra Hardanger, og ei fra... To fra Hardanger. To fra Hardanger, ja. Så igjen... Samme som klassa over, at det kan bli veldig bra. Det ene går i begge klassene. Så, ja. Så skal vi se videre her. Hvis det går. Ja, hvis det går. Junior 18, minus 65. Der er det bare ei påmeldt. Så satser på for ja. Sin del at det kommer noen flere, eller at hun slenger seg opp en klasse. Hun er jo et unikum i håndbak. Hun er jo hevet seg veldig, veldig høyt. Ja, det er jo datteren til Frode. Ja. Så hvis hun må nok gå opp i den pluss-65-klassen, hun kan fortsatt gjøre det veldig bra mot de to der, tror jeg. Ja, eventuelt senior 65 også er jo bare ei påmeldt fra land. Ja, ikke sant. Ine har vel noe inn... Har ikke hun noe internasjonalt lure på fra EM? Ja. Jeg burde jo selvfølgelig vete hva slags medalje, men det er noen internasjonale medaljer der, altså. Så, ja, jeg tror hun var i finale. Ja. Om hun fikk gull, jeg husker ikke. Ja, fra 2022. Ja. Så, EM lurer på. Så var det selvfølgelig en sånn plusssak da, fra Aftenposten. Ja. Men ja, hun har fått mye publisitet, så det er kult. Ja. Det er kjempebra. Hun er veldig kjapp. Og så er det junior 18 pluss 65, det var den klassen som Sindre
kommenterte at du hadde Victoria Berger og Maria Karlsen fra Bergen begge to. Der hadde Sindre trua på henne, Maria, at hun så veldig, veldig bra ut. At hun så sterk ut nå. Så det senior minus 65, der det klubb lagkamerat Joakim. Ja, Gry, så det jo alene. Ja, så hun rykker vel, hun går vel, forhåpentligvis så blir hun med for det at hun bare går i, går i klassen over, for der det to påmeldt i hvert fall. Ja, hun satser på det at hun slenger seg mye ansett. Så, så det senior 75 da, kvinner, der har du Anna Gjerdalen fra Land, og fra klubben din, Joakim, og så det Marianne Hauger fra Hardanger. Er det da, ja, for det vel da mora det da til Tuva og han Asbjørn. Asbjørn, ja det sikkert. Ja, jeg mener på det. Så det litt kult at du har to generasjoner der. Ja, det blir spennende. Jeg kjenner ikke til Marianne noe sterkere, for kan liksom ikke huske historikk eller at jeg har brøt imot det. Så det vanskelig å si hvem av dem som vinner. Jeg vet at Anne jo veldig sterk, men hvem som ser heier på hun fordi hun i klubben min. Men hvem som vinner, det vanskelig å si da, fordi... Hvis to Gry Anette går opp i klassa, og så nede mellom ho og ho og Anne. Tror nok at Anne er hakket sterkere, for hun er jo en rekklass mer også, så hun er jo litt større på en måte person. Så vi tror hun da blir favoritt over Gry. Jeg ikke sikker, men hun er nok favoritt. Og da det siste som gjenstår, da det para til slutt. Da det Jan Arthur Aune, som et kjent fjes for de fleste. Jørn Kjelsnes Frivik fra Jølster. Og Arthur Haltvik fra Jølster. Så har det noen tanker der. Har vi noen historikk på det? Ja, jeg tror Jørn er i hvert fall tyngst av de, tror jeg. Så han, har, han er veldig sterk, Jørn. Men det er også Jan Arthur. Men nå er det ganske lenge siden jeg har sett han Arthur Haltvik, blant annet. Så det er litt usikker på utfallet. Da kan det bli spennende da, å få avklart litt hvem som er sjefen i den klassen der. Det er ikke så ofte det er så mange påmeldte der heller, så satser på at det er en klasse som vokser. Det er jo ikke så mange. Hvis noen har holdt ut så langt i den podcasten her, så er de sikkert klar over at det er paraklasse i håndbak, men at det er mulighet hvis du sitter i rullestol, eller hvis du har noe funksjonshemming av noe slag, så er det mulighet for å konkurrere for det. Det er jo veldig fint. Ja. Det er absolutt, og det er jo, har jo egne sittebord også. Som vi, når vi får bord fra Håndbakkeforbundet, så skal vi jo, når vi får låne bord i hvert fall, så skal vi jo da ha et sett med korte bein, sånn at for de som har behov, som eventuelt sitter i rullestol, så kan de bryte med det bordet. Så det skal vel utgangspunktet alle klubbene ha. Ja, stemmer. Men da er vi i boks da. Det ble en lang episode. Så får vi se om noen holdt ut helt til slutt. Ja, vi får se. Ja, det er godt gjort i så fall. Sindre holdt ikke helt ut til slutt. Og jeg trodde plutselig at NM var i Hardanger i stedet for Trondheim. Så jeg vet ikke. Vi tenker at det er artig å prate litt om konkurransene da. Det er mye spennende kamper og mye å prate om. Så... Det er mange klasser også, så det blir mye prat, men vi som sitter her nå, vi får jo litt god innsikt da, i de klassene når vi er på NM, for nå har vi jo fått tittet litt ekstra nøye på det. Ja, og da har vi øynene å åpne litt mer, eller i større grad enn det vi har tidligere også, og da fører jeg en eventuelt prediksjon i forhold til Armageddon.
Hvis de kjører det samme da, så er det jo liksom litt lettere også. Da, ja, da kan, det flyter nok litt lettere da, tipper jeg. Det tror jeg. Litt mindre usikkerhet. Ja. Skal jeg sette meg ned med notatblokka sjøl, jeg som ikke skal være der, så får jeg se på stream og ha noe å sitte ihuga og notere ned, i hvert fall rundt juniorene og jentene, og se. Få litt oversikt. Bra. Ja, men kjempeflott. Takk for at du kunne være med, da, Erlend. Det var Takk for at hyggelig jeg å fikk være med. Ja, så får vi invitere deg tilbake en annen gang. Det blir hyggelig. Ses vi på fredag? Det gjør vi. Det blir bra. Yes, det blir Lykke bra. til, lykke til begge to, og lykke til alle andre som har hørt så langt. Så Takk. vi satser på at det går bra. Takk for det. Takk Det for gjør det. det. Ha det Ha det bra. bra. Ha det.